Awkward dancing. Ja. Dette forventer jeg at du bruker som intro. Klokka er nå 06.30. Sebbe henter meg om en halvtime cirka og kjører til Lillestrøm. Denne dagen her har jeg gledet meg til i hele år, nemlig Spillexpo. Og jeg gleder meg så sinnssykt mye. Aldri i livet mitt har jeg stått opp så tidlig på lørdag. Ikke engang sist gang jeg skulle til Spillexpo på lørdagen. Da sto vi opp klokka 8, og 8 er fremdeles tidlig på lørdag. Stolt som er de første personene, første utøvere som kommer inn på den standen her. iPhone 7! Ja. iPhone Professional. Professional da. Nå er vi direkte inn i Sondre Papp-standen her på Spillexpo. Men du har jo, linser er jo veldig møkket da. Jeg må ta av... pusse litt. Sånn ja, der ja. Der, der, ja. Ja, nå er vi direkte inne. Og... Du skal flippe en flaske. Nei, men da har vi en ekstra her. Det er first try. Jeg gir opp, jeg gir opp, jeg gir opp. Lett. Lett. Nice. Hyggelig. CB. CB, det er han. Hæ? Å nei! Å nei! Du skal med! Ja. Om jeg gleder! Ja! Ja! Stemmer det! Når vi... Når... Oi! Oi! Spillinga! Hæ? Du er storebroren! Kamera, storebroren! Ja. Ja, jeg er storebroren! Ja, jeg er storebroren! Ja! Det er min! Nei, vi har noe mest vant med den! Motel! Ja, nei! Yes! Ja! Tre. Nei! Nei! Tre, to, en. Hvis du når det ikke er, det er det beste her. Ok, så alle sammen, dere får gå og abonnere på Grandtrushow. Grandtrushow. Jeg føler meg veldig uttappet for energi nå allerede, og det er ikke så bra, så jeg må... Det er ditt for gitt. Nå har jeg også den følelsen at jeg kommer til å dumme ut, liksom. Ja, det tror jeg. Det var en liten greie. Ah, ok, du kom hit. Nei, du suger. Det var ikke sant. Nei! Yes, jeg fikk til å starte vloggen hans. Er det noe jeg egentlig skal bare løpe av med kamera og begge kameraene, så kan han ikke gjøre noe. Så er det jeg som har showet. Jeg har aldri sett noen bruke så lang tid på å gå og handle en rockstar eller noe. Det er skumle saker. Ok, så vi går langs strekket og skal se om vi ser noen vi kjenner. Hallo! Mr. Norgeta! Hallo! Vi tar bottleflip, så vi tar bottleflip. Jeg tok... Hallo, jeg heter Sebba Bis, og har det skjerm og greier. Det er fancy, det er high-tech, men... Hei!
er stygg på håret i dag. Men jeg heter CB, og i dag så skal vi vlogge at vi går til skolen. Det er det du gjør hver dag. Du går til skolen. Nei, du tar ut hoverboardet. Det er sånn. Nei, jeg heter Blogg og i dag. Min. Nei, jeg heter Casey... Casey Mossmann? Casey Postmann, og i dag. Casey Postmann. Var det noe sånn der på sparket? Hei! Hei! Det går bra med meg! Hei! To gutter på en gang! Nei, hei Andrea! Hei! Det der står bare her. Jeg vet det, du får sånn... bøyt rundt. Jeg har lest opp en blogg med denne kamera, ikke sant? Var det ikke den du brukte forrige video? Jo. Jeg har ikke gitt gjort så nytt egentlig, jeg har ikke vlogget. Vi må gå og se på disse skakkerene. Ja, men greia da. Det var at jeg vlogget med det her, og liksom det er fisheye. Så når jeg holder opp telefonen min, så blir den bøyd, ikke sant? Og så var det bare, er telefonen, han kommenterer sånn, er telefonen ditt så bøyd liksom? Og jeg bare, nei. Awkward dancing. Ja. Dette forventer jeg at du bruker som intro. Det blir best introen jeg har hatt lenge. Det tror jeg, ja. Nei, gratis. Ok. Så... ja, nå har vi denne vlogg, og i dag skal jeg vlogge. Altså, vi stikker en liten butikk for noe mat eller noe drikke. Fordi at jeg har laget noen romlaks spist frokost i dag. Og klokka er nå 11:45. Må ikke dere gå så fort da, hva er det? Han driver også med ting. Jeg er litt mer profesjonell da. Han er litt mer ting. I stedet på iPhone Plus. Hvor er vi fire? Høns! Her har vi Sebe Super der. Stor fan! Stor fan! Kjempestor fan. Det er oss og still på tål, vi skal ut på røde. Du har lite strøm forresten. Ja, jeg vet, jeg må finne en stikkontakt. Du må stikke til Nordic. Og så har vi Henrik. Ja. Er det deg? Jeg har blitt med Pixel. Du, jeg har blitt... ja, jeg filmer deg, jeg stalker. Awkward interview på ett spørsmål. Du har lite batteri igjen. Jeg vet, jeg må la det. Alle sier det. Ok. Hvordan er jeg spiller Expo? Ganske gøy. Ganske gøy. Det var en som spørsmål hadde. Jeg er ikke flink på intervjuet. Nei. Nei. Ha en fin dag. For å safe den vloggen her, så må jeg også ta ekstra kameraet mitt som jeg har i sekken. Ja, det er sånn jeg egentlig... hvis ikke kan jeg ikke logge, for det har ingen strøm på dette kameraet nå. Så jeg kanskje kan finne stikkontakt. Men da blir det kanskje litt dårlig kvalitet og litt forskjellige ting. Men det går bra. Nå snakker hun om Cats min, den der jenta. Ok, fake mikrofon. Nei, ikke gå bare til, by the way. Nå skal vi awkward intervjue, så vi starter først med... Nile. Hva heter du? Jeg heter Daniel. Hva heter du? Daniel. Har du det bra i dag? Tusen takk. Ha det. Ha det bra. Hva kleit. Det var bra du fikk et bra i tunnet. Jeg har aldri vært så flink i tunnet. Ja, det må være kjapt. Ok, tell me man. Hva? Hva heter jeg? Jeg heter Elias. Eller Kim, som folk kaller meg. Det er Chris. Mange navn da. Har du litt sånn hjerteppe? Skal jeg intervjue deg da? Ok, hva heter du for noe igjen? Måns. Måns? Ja. Men her er det ikke på da. Ditt mikrofon. Nå snakker jeg her med fake mikrofonen etterpå for jeg har det en gang. Men det er greit å ha en sånn intervju-kopplegg. Så jeg er sammen med Måns. Måns, hvordan har du i dag? Bra. Ja. Han er litt sånn småklein av du her, men han er veldig koselig, så abonner på han, hvis ikke, så er du en lort. Jeg sa det. Og ikke klein til det hele tatt. Grab it in the p***y! Oi, oi, oi! Er vi Donald Trump, selvfølgelig da? Jeg har laget vegg i Minecraft. Det er bra, det er bra. Donald Truls. That's very good, men nå må jeg koble til mikrofonen, selv om jeg ikke har noe koblet til den. La oss intervjue flere personer på gata.
Jo, du, har du tid til et lite apolintur? Ja, gi den fake mikken. Hei, først og fremst. Hei, ja. Har du det bra? Forresten, hva heter du? Andreas. Ok. Har du det bra? Ja. Har du det bra? Det er meningen du skal være her. Det er meningen. Nei, jeg tror ikke det. Hvis det hadde vært virkelig, da er det virkelig. Har du det bra? Ja. Bra. Ja. Takk for intervjuet med deg. Det skjer litt. Jeg er direkte inne med Sander. Er det gøy å være her? Det er det. Kult. Hva heter du? Hæ? Hva heter du? Jeg sa det. Ja, stemmer. Det spurte jeg om akkurat. Tusen takk for det fine tuet. Og ikke akkurat i det hele tatt. Neida, neida. Hva er det du sier? Hei. Har jeg tid til din tur? Kom med helt an. Vi tar det som et ja. Vi tar det som et ja. Hva heter du? Her er det en Erling. Takk for intervjuet. Bare hyggelig. Det var veldig koselig. Følg med i neste episode. Det er bra. Peace. Filmet her, da. Hva sa han om filmingen? I'm an artist and I want to show it. Nei, vi var akkurat noe takt. Smittsomt kamera. Dette er jo en voldsomt kamera. Tror du det er en nyere versjon av det jeg har? Ja, jeg har jo egentlig et andre kamera i sekken, men den gikk til å få strøm, så jeg har ekstra kamera. Mitt ser veldig, veldig likt en sånn design-messig. Ja, er det paro? Ja, selvfølgelig. Men det er mye vantere der av mitt sett, så det er jo sikkert dyrt som faen. Nei. Nei, jeg tror ikke det er så dyrt. Det ser jo drit fancy ut. Jeg betalte 5000 på mitt, liksom. Ja, gjorde du det? Det er så mye med fancy ut enn mitt. Nei, jeg vet ikke hvor mye kostet, men jeg tror den kostet rundt. Ja. Det er ikke noen veldig... Masse mer gruppe ditt, da. Litt tjukkere. Jeg sitter veldig sånn litt for en fancy som reiser gang. Yes, nå er det show-off time. Nå skal Måns spille Arabi backflip, og så... Ja, vi håper... Nå løper hvordan det går. Hva er det oppe her? Ah, ok. Det er vanskelig med sketsjer. Du kan gjøre det på Benjamin. Du har det på Benjamin da. Det er bedre å gjøre det. Ja, kom igjen da. Nei! Jeg lover det, han brukte sånn der, han brukte The Force og løfte Måns rundt litt sånn. Takk, tre. Ah, surt ass. Jeg må ha nytt stempel. Takk.
Vi har Chris Dale her. Chris Dale, han tror han er kjent. Chris. Hei, Chris. Hei, Christian. Hello, guys. Hei, Christian, det. Ja, vi går oppe her. Jeg har aldri vlogget for da, så det her blir bra. Hallo, vloggen. Hei, vloggen. Ja, du må ha kamera innpå alle, da. Hey, easy win! Ah! Nå driver vi av og vlogger om felleskjøp og traktor. Ja, vi skal inn på felleskjøp og kjøre traktor. Ja. Du er flink, William! Dere må komme. Du må vlogge litt, eller? Dere må komme. Der har vi den. Videoen skal ikke hete spillerspå, det skal hete felleskjøp 2016. Nei, felleskjøp. Hei, gutter. Ja, så skulle du stå. Hei, Chris. Ja. Tørte ikke å hoppe høyt, ass. Nå skal jeg. Nå skal du ta ørene din hit. Skal du få høre på en sang. Har du hørt den her før? Nei, jeg vet ikke. Hæ? Nei. Et blant tils, da. Jeg har bare vært her. Det var ikke sant? Ja, men ja. Ok, for det skulle du skrive en gang, vet du hva som har laget? Nei, det. Nå har liksom den har 23.000 visninger, så er han på 50.000 visninger som av dere, men det er ikke bra da, det er lenge siden. Vi bare dropper det. Syns du selv at du er kjekk? Ja, jævlig kjekk. Hva faen din? Du ser du, André. Du syns ikke selv at du er kjekk. Jeg selv ringer. Hei, som bloggen. Ja da. Hei, kom på samme bloggen. Hei, André. Går det bra? Ja. Hallo. Superklipp. Ja, superklipp. Nå er vi i boden til Sondre og Paps. Ja. Hvor lenge er det til de stenger da? 8. Velkommen til Stellans vlogg. Jeg begynner å få lite strøm på kamera nå, så den er litt kjip. Så jeg tror ikke jeg kommer til å vlogge så veldig mye mer i dag. Nice! Her har du kamera. Ok, jeg skal prøve å si kamera litt. Vi fra Spillexpo. Det har vært en lang dag, men jeg ønsker vi bare kunne være en dag til. Så yes, da er vi på vei til bilen. Og nå har jeg vondt i ryggen. Vi vlogger da. Ok, den dagen her har vært en sinnssykt bra dag. Å, jævlig rå! Åh, det er seriøst en av de beste dagene. Møtt sykt mange råe porn. Så tusen takk til alle vi møtte. Tatt bilde med, og alle, ja, det var veldig koselig. Og vi ser frem til neste år, da prøver vi på alle tre dager. Vi har masse planer i fremtiden, og som jeg skal snakke om litt senere. På fredagene. Ja, det er bare å glede dere, så skal vi snakke mer om det. Men så i hvert fall, tusen takk for å se på episoden. Legg gjerne en tommel opp, abonner på kanalen hvis du ser mer, så snakkes vi i neste episode. Ta i munnen.